Dette en film fra oss som dyrker mat, til alle dere som liker å spise den. De fleste her i Norge kommer opprinnelig fra en gård, men etter hvert flyttet flere og flere til byen. Fra å være et land som var nesten sjølberget, importerer vi nå mer og mer av den maten vi egentlig har naturlige forutsetninger for å lage selv. Det Stortinget som avgjør hvor mye mat vi skal produsere i Norge, og de har bestemt at vi skal øke matproduksjonen i takt med befolkningsveksten. Men det skjer dessverre ikke. Jordbruksoppgjøret setter rammene for bondens inntektsmuligheter og har en direkte innvirkning på hvor og hvordan maten blir laget i landet. Det finnes mange land som kan lage billigere mat enn oss, men få som kan lage bedre. Det bare å sammenligne norske og belgiske jordbær, for eksempel. Så til alle dere som liker å spise god, trygg mat, og det vel de fleste av oss, støtt oss i jordbruksoppgjøret. Til gjengjeld lover vi å gi dere deilig mat på bordet hver dag, og holde kulturlandskap i hevd, landsbygda levende, og over 90 000 i arbeid. Takk for oppmerksomheten.